Jeg søkte Civita-akademiet fordi jeg ønsket å treffe andre mennesker som er opptatt av politikk i et åpent fora hvor man kan diskutere forskjellige problemstillinger. Jeg syntes Civita-akademiet var et utrolig bra arrangement. Det var mange interessante deltakere av de andre som er med, og jeg syns vi ble en veldig fin liten gjeng som også har møtt det sosialt i ettertid. Når det gjelder programmet, syntes jeg også at det var veldig godt. Man fikk inn mange ulike innledere som hadde ulike vinklinger og tema de snakket om. Så jeg syntes det var et veldig godt sammensatt program, og ikke minst spennende å få en tur til København og få besøke Folketinget der. Det var kjempebra. Det var kjempegøy, det må jeg rett og slett si. Det var over all forventning. Vi hadde, skal vi se, tre samlinger først her i Oslo, og så hadde vi en helgesamling i København. Og det var virkelig, virkelig interessant. Spennende forelesere eller kursholdere, eller hva man skal kalle seminarpresentasjoner. Lærte masse, veldig stor spennvidde på de forelesningene og presentasjonene vi fikk. Alt fra konservatisme, liberalisme, kapitalisme, altså de helt grunnleggende ismene, kan du si, til mer operativ politikk. Og vi fikk bryne oss, og det var et vidt spenn av politiske oppfatninger blant deltakerne. Alt fra FRP og Høyre, Venstre, Arbeiderpartiet, til mer frittstående personer som kanskje fløt litt imellom. Jeg syns det var veldig kjekke problemstillinger som ble diskutert. Det traff utrolig mange hyggelige folk som jeg også har hatt kontakt med i etterkant. Og jeg lærte veldig mye. Nei, tilbakemeldingene er jo fantastisk gode. Alt blir evaluert, og vi har vel til gode å se noen negative tilbakemeldinger. Vi får ofte gode råd om ting som kan bli enda bedre, men generelt er det veldig gode evalueringer og veldig stor søkning til alle disse aktivitetene våre.